klokka blitt så mye. Da begynner jo diskotek snart, jo. Tett om det blir fart, da. Å ja, fy søren, det blir det helt sikkert. Jeg har så innmari lyst til å bli med, jeg også. Ja, du kan vel være med? Å ja. Tror du mutteren og fatteren min vil si til deg at du vil helt sikkert gi meg husarrest på flekken bare jeg nevner ordet diskotek? Forresten, er det ikke 16-årsgrense der, da? Nei, slapp av du, da. Det der med 16-årsgrense kan ta helt med ro. Ingen kan vel se på det at du er under 16, vel? Synes bare de aldri etter bevis på diskoteket. Gjør det ikke det? Nei. Du bør ikke være så dum at du sitter hjemme og forteller at du skal gå dit, vel? Ja, du kan jo finne på noe. Ja, ja, si at du skal på svømmetrening. Svømmetrening? Ja. Det begynner sånn kurs på hallen i dag. Så du ikke oppslaget på skolen, da? Nei, så ikke noe oppslaget. Ja, klokken 7 det også. Svømmetrening? Du, det var kanskje ikke så dumt det der. Jo, du, jeg sier det, at jeg skal på svømmetrening. Så møter jeg deg utenfor, de skal trekke klokka 7. Akkurat, det går sikkert kjempefint, det. Men vær presis, det blir sikkert kø der. Ja, ha det bra da, Trine. Ja, ha det bra. Deilig med sånne reker i sausen, du. Mm. Det var noen på tilbud i dag, så kjøpte jeg. Tenkte det var godt med noe ekstra. Mm. Deilig var det. Kan du sende meg litt over det? Er det noe mer igjen? Mm. Ja, visst, visst. Dere? Jeg lurte på om jeg kunne gå på svømmetrening i kveld, ja. Svømmetrening? Ja, de startet med sånne treningskvelder i svømmehallen klokka 7, og så tenkte jeg at jeg kunne melde meg på der. Ja, men det er en glimrende idé. Det synes jeg du skulle begynne med. Synes ikke du og det? Jo, selvfølgelig, men jeg ble jo litt overrasket. Jeg trodde ikke du var interessert i sånt, Nina. Jeg trodde du var mest opptatt av gutter og popmusikk, ja. Men bevares. Det er morsomt det, at hun får noen sunne og fornuftige interesser også. Også svømming, da. Fin sport som det er. Kanskje du kunne drive det til noe, da, Nina? Blir konkurransesvømmer, kanskje? Ja, kanskje det. Ja, du har jo noen å slektes på der, vet du. Jeg var ikke eldre enn deg, jeg, da jeg tok den første bokalen min. Det var i kretsmesterskapet, jeg ble nummer 2. Ja, det glemmer jeg aldri, gitt. Bilde av avisen og allting, kan tro pappa var stolt, du. Jeg tror forresten jeg er hjem til der jeg utklippet ennå, jeg. Ja, jeg har vært rundt og svømt i alle steder i landet, har jeg. Ja, jeg har i hvert fall Østlandet, da. Danmark har jeg vært, da. Var det et sted som heter Gjøring, og svømte i en konkurranse der nede? Nei, det var Herning! Nei da, det var Gjøring. Det var det, hvis du skulle snakke. Det var Herning! Ha det bra, jeg stikker nå, jeg. Vent litt, Nina. Jeg har ikke tid, jeg må rekke bussen. Men se her, jeg har pakket ned alle svømmesakene og håndklossene. Nei, men, hvordan er det du ser ut, da? Skal du på svømmetrening i det antrekket der? Ja, men det er da ikke mye sport i, hva? Og de buksene der, det bruker du jo aldri til hverdags. Ja da, ja da, men sømmen i olabuksene er revnet, og jeg kan da ikke akkurat gå med et par revnede bukser, eller? Har sømmen revnet? Ja, men så hent olabuksene, så skal jeg synes det. Jeg har ikke tid til det, nå. Hva skal du ha på skolen i morgen, da? Forresten, jeg kan hente meg selv. Nei, jeg skal ordne det, da, jeg! Alle dager, da.
Ja, hvor er buksen din da? Jeg finner den ikke. Ja, men du hadde den jo på deg for en halv time siden. Hvis du skal fortsette å ha det så rotet inne på det rommet ditt, så må jeg gå inn og rydde opp. Er du oppmerksom på det? Jeg har ikke tid til å diskutere det nå. Ha det! Ja, men visste du din da? Tulljette! Å, Jesus! Hva er fælt og fælt på deg, Nina? Jeg har ikke tid til å prate nå. Jeg skal bussen med Sikk, så rekker jeg ikke svømminga. Bussen er akkurat gått, den. Da er det for sent ute. Ta det med rolig, jeg skal kjøre deg. Nei, du, det kan du ikke. Kan jeg ikke? Det er klart jeg kan det. Nei, jeg kan haike. Haike? Du? Nei, takk. Det har vi snakket om før. Kom nå her. Nei, jammen. Jammen? Det er ikke noe jammen nå. Hva er for en tull på deg, da? Kom da, så kjører vi med en gang. Vi rekker fint dette her, ser du. Klokka er jo ikke 7 enda. Nå, gleder du deg? Ja, jeg gleder meg. Til hva da? Svømmekurset vel? Ja, fine greier, hva? Kom i skikkelig ordentlig trening og alt mulig, hva? Å ja, jo. Det er jo klart at jeg er litt spent og sånn. Som gammel konkurransesvømmer så kan jeg jo alltid si deg noen gode råd på veien, vet du. Ta nå for eksempel akkurat det der med crawling. Der er det veldig viktig at du, ja, at du løfter armen bakover før du strekker den ut. Ikke sant? Det må du huske på, det. Var ikke det Trine som sto der, du? Skal du med hun også? Nei, det var da ikke Trine det der. Jeg synes det er så tydelig det var henne. Det lignet i hvert fall veldig. Den vinket jo også. Nå vel. Ah, hvor var det varen igjen? Jo, crawling var det jeg snakket om. Altså, alltid husk godt med armene. Godt bakom med armene, så strekker du frem, og så må du huske på det. Altså, ikke sprike med fingrene og sånn, vet du. Du må lukke hånden når du kjører den frem, og så puste. Puste er viktig. Når du strekker den høyre armen frem, så har du ansiktet med den opp til venstre, og da strekker du pusten inn. Lære deg det der med crawling, absolutt. Da er det veldig. Lykke til, Nina. Skal du huske på det jeg sa til deg? Ja, ha det bra. Ha det bra, da. Hei. Hei, Nina. Du har glemt baggen din, jo. Det er derfor du står her og haiker, da. Jeg? Nei, du skjønner at jeg hadde glemt lommeboken min, og så var jeg på vei hjem for å hente den. Det koster jo penger å gå på svømmekurs, vet du. Du spetter tid å være voldsomt av glemming på deg i dag, da. Dette blir jo bare rot, det. Det kan jo ikke bli noe svømmekurs på denne måten her. Ja, hvorfor spurte du ikke om du kunne få betalt neste gang, da? Nei, jeg turte ikke, og dessuten hadde jeg jo glemt baggen og alt mulig. Du Nina, det var bra du traff meg da. Du får få noen penger av meg her da, hva? Ja, nå har jeg bare sjekkhefter på meg, men jeg får bli med deg opp og betale da. Da er det bare å gå og skifte. Du kan ta garderobe 238. Vær så god, vi begynner om et øyeblikk. God morgen. Morgen, ja. Jeg heter Egil Hovde, dette er min datter Nina. Hun vil gjerne begynne på svømmekurset her. Morgen, Nina. Ja, vi er kanskje litt seilt ute. Vi hadde litt trøbbel underveis. Neida, det går nok bra. Vi har ikke satt i gang der inne nå. Her er et skjema du må fylle ut, Nina. Det kan du forresten bare levere når du går igjen. Og kursavgiften er... Ja, den skal jeg ta med. Ja. Kurset koster 180 kroner for 12 kvelder. 12 kvelder? Ja. Kurset strekker seg over 12 uker, fordelt på et 2-timers kurs hver fredag fra klokken 19 til 21. Men du, nå tror jeg du skal skynde deg å gå inn, så du får opp formen av alt fra starten. Du kan ta garderobe 240. Vær så god. Forresten, velkommen hit. Vi ses der inne. Takk.
Ja, lykke til, Nina. Der ser du virkelig ikke vel. Når det ikke gir seg, vet du, så går det. Og ikke glem det jeg sa om svømmingen, om at du strekker godt på armene. Også det med å puste ut under vann. Også. Jeg står her litt, ja, og ser på mens du hopper uti. Hei så lenge.